Mange assosierer hvit måne med masse snø, men i dette tilfellet handler det om å bytte ut det her med dette. Samtaleterapeut Geir Ola Lystad mener det er lurt å tenke over sitt eget alkoholinntak. Jeg tenker jo at det er positivt det å ha et sånt kritisk blikk på seg selv i forhold til det med alkoholbruk og ja, hvor mye en drikker i sosiale sammenhenger. Og det at en kan se litt på det og også gjøre ting sammen uten at alkohol skal være det som er fokus, det tror jeg er veldig positivt. En som har hvit måne er Arvin Mojarani, og allerede etter kort tid vises positive resultater. Trening har jo blitt mye bedre. Sånn der dagen etter når jeg står opp på bakrusen, det er ikke det her lenger. Så når med en gang jeg står opp, så får jeg en økt, kanskje en til da, liksom noen timer etterpå da. Så, og skole er jo mye bedre, og klarer å fokusere mye bedre da, så... Altså først så var det bare sånn gutta sa det og sånt, så tenkte jeg, nei, bare prøv det ut. Morsommere å drikke, men jeg ser bare alt jeg får tilbake av å ikke drikke, og da er det sånn, da vil jeg helst ikke drikke da. Lystad påpeker at det er flere grunner til å legge bort alkoholen. Jeg blir ikke så sliten dagen er på, og en sover gjerne bedre. Det er lettere å komme seg på trening, være mer aktiv. Så at han kan gjøre litt mer sånn fornuftige ting og ha litt mer overskudd i hverdagen med å ha en hvit måned.